siste årene har langrennssporten blitt en av de dyreste sportene å holde på med i Norge. Derfor har et par gutter med ekspertkompetanse fra langrenn valgt å vise dere en billig måte å fikse skiene til Birken. Velkommen til denne episoden hvor vi skal vise dere hvordan man blir barrierestilene med glærere fluorpulver. Og da selvfølgelig med den viktigste ingrediensen, fluorpulver 150 milligram pulver. Dette er altså fremgangsmåten. Ingrediensen legges på skien og presses med hardt trykk ned mot sål. Hele glisonen skal dekkes. Her ser vi hvordan man går brutalt ned mot sål for å knuse pulveret. Tablettene blir fortsatt hvitt, fast pulver. Så smører han det ut, slik som på bildet. Etter en stund vil hele glisonen være dekket av det hvite pulveret. Og så er vi da klar for marmelpulveret. Gjerne fullt med rask hastighet over skien. Slipp man. For å være sikker på at alt pulver er smeltet inn, kan man gå opp en ekstra gang til slutt. En annen måte å gjøre det på er å la hjernen stå på skien til alt pulveret er borte. Og husk at glæderet ikke er varm nok før skien er glovarm på undersiden. Ok, til slutt altså, husk å bruke dampstrykejernet. Det er viktig at smørejernet ikke går for sakte på sålen, for da får du ikke smeltet alt inn grunnig nok. Og så en ting til, husk å tørke av smørejernet etter bruk. Og slik tørker du altså av smørejernet. Drag da i løpsretningen. Det var alt vi hadde for i dag. Swix er tilbake efter middag.